bright green, reds and blues. You know I kinda want to disappear with you, but I don't think that is what I would usually do. Hvis jeg skulle forklare hva Splash Camp er til en person, så ville jeg sagt at det er den beste ute i sommerferien. Det har vært en helt fantastisk opplevelse. Det er masse flotte folk. Det er, crew er helt fantastisk. Og alle liksom er med åpne armer. Du kan liksom komme til hvem som helst og snakke, liksom. Et sted der du kan være den du vil på en måte, og fremføre ting som du er god i, eller har lyst til å lære noe nytt. Kunst, rett og slett. Filmkunst, dansekunst, teaterkunst, sminkekunst.